Alle folkens, god sommer. Først av alt, takk for sist til alle som var på eventen 22. Veldig god stemning, hipsterfritt og litt armslag, men merket at folk som var der koste seg skikkelig. Merket jo også at en del av dere er vanskeligere å dra ned på blå når det er bare 5 battles. Men det tror jeg at dere må bare liksom stole på de som er der og koser dere, altså. Det kommer helt klart til å bli flere sånne stemmer, føler jeg, med bare 5 battles. Ja, bra på veldig mange måter, alle var enige om det, så gidd å ta turen, det er heller verdt det. Nå blir det sommerpause på YouTube-en. Kommer ikke til å slippe noen nye vids før rundt 20. august et eller annet sted, kanskje litt før. Pluss minus 20. august. Vi har Hella Classics in the bank. Hva er det? 120-30 shitload med battles, liksom. Se noen av dem. Du har glemt André Jensen mot Evo, liksom. Du har glemt Hayoken mot Intakt. Sjof noen av de. Og selvfølgelig alle våre nordiske søsterligaer. Ellers, hvis du vil battle Skis TV, scream at me, nils@battles.no. Fortell meg litt om hvem du er, hvor gammel du er, hvor du er fra, legg ved audio hvis du har. Hvis du vil jobbe frivillig for Skis TV, come join the family. Hvis du enten har en eller annen skill vi har bruk for, planlegging, klipping, mastering, hva enn du kan gjøre, eller du bare er et positivt menneske som liksom har, kan for eksempel stå og pushe tease på en event, hvor jeg tror. Scream at me, nils@battles.no. Så, det hender faktisk, altså det, man skulle ikke tro at folk var så snille som jeg sier nå, men jo, det hender faktisk at folk mailer meg et eller annet sosialt medium og sier at jo, takk for all den gratis underholdningen, dere har ikke en webshop engang, hva kan jeg gjøre for å støtte Skis TV? En enkel liten ting du kan gjøre, som ikke koster deg en dritt, men som allikevel gir oss litt, er å gå på VGTV og klikke på en Skis TV-battle, liksom. Altså, om du har sett den 100 ganger før, liksom, klikk på den, og så åpner du en annen fane og gjør surfing av den, liksom. Da får vi i hvert fall liksom et par øre, da, fra den der reklamevideoen, selv om du ikke må kjøpe noe. Det er en fin måte hvis du ønsker å støtte Skis TV, gå på VGTV og klikk på noen battles som du har sett fra før. Yes! Så, the return of Skis TV etter sommerferien. Live på blå, 31.8. er neste stevne. Tror billetten er i salg i løpet av ikke så lenge, men bare følg med på Facebooken, facebook.com/skis-tv, eller Twitter. @nilsenskills, i et ord, nilsenskills, på Twitter. Hvis du følger på Twitter, den beste måten å alltid være oppdatert, liksom. Uansett, så fort billetten er i salg, så gir jeg beskjed om det. Men i hvert fall, så er det 31.8. klokka 14.00. Line-upen der er Digge Vibber mot Rese. Unnskyld, beklager. Vi begynner igjen, skjelper litt her. Dobbel mot Rese. Digge Vibber mot Kafka. Postal mot KJ. Sistemann mot Ben Baller. Kongen av Trondheim kåres i Oslo. Tabasco mot Svarte Petter. Adept mot Zeps på engelsk. Zeps, altså, no disrespect, men dere sov litt på han siste han var her, ass. Mad coats and my lab coat, I got this damn those sides, den grocery store skimen, altså. Yo, dub champ, en flink fyr, liksom. Drift mot Elling. Må jo bli dritbra, Elling hadde jo en populær og mye sett debut. Jeg kan sikkert finne på enda mye mer nå. Drift har ikke battlet på et øyeblikk, men husk, han har back-to-back-seire nå mot Gimmick, Hayoken, Postal. Han er fortsatt en fyr som er i støte. Og sist, men ikke minst, med 2 minutters runder, så er headline-battlen vår Big Daddy Karsten mot Bru. Yes, 31.8. Fuck med oss, sjekk oss ut. X i kalenderen din, bok Oslo-turen hvis du bor langt unna. And so forth. Og så, lørdagen etter, 7.
så vi tilbake igjen med mellomstevne. Der har jeg en shitload med battles. 12 battles som det ser ut nå, tror jeg. La meg nevne blant annet Jihad mot Andy, Arsjeniklas mot Svarman, Ganji mot Seed. En hev med battles for dere som går på mellomstevnene, som ikke bare ser på tuben, så det jo de aller fleste har dere sett før. Timur, Fattis, Leo, Sidetrack, Amgar, det hele gjengen. For øvrig skjær oss til alle som går på mellomstevnene. Det mange som går bare der og ikke på flå. Litt egen crowd, fedt folk. Ja, så du kan altså notere deg både 31.8. og 7.9. Kommer tilbake med location og sånn for 7.9. senere. Det var det for band-related info. La meg legge til slutt. Stor overraskelse med venner, meg, Skranglebein, Julian, Pats, Bru. Har show på det andre teatret, annenhver lørdag til høsten. Begynner 24. august, og så er det annenhver lørdag hele høsten, til og med 2. november. Ellers så er det her siste bloggen fra bloggverandaen. Her har vi annonsert mange klassikere og squasha beef. Jeg selger leiligheten, scream at me hvis du vil kjøpe den. Ser fra fucking... Ja, basically fra Stovner til Asker, Nesotten liksom her. Leiligheten smooth også, men jeg gidder ikke sånn et sosialt polo om å vise alt for mye hvordan jeg har det hjemme på bloggen. Men det er 59 kvadrat boareal, 65 ellers pluss 20 kvadrat balkong her. Good life på Trosterud, scream at me hvis du har 2 mil pluss. Ja, jeg gidder ikke å si når visning er sånn på bloggen her, så kommer det masse folk som ikke har penger som overklo. Men ja, rop meg hvis du er seriøs. Meget inspirerende utsikt. Mange av the good punchlines kommer herfra liksom. Jo, siste pole dance is a funeral, så er det rett herfra. Yes, folkens! God sommer! Se noen skis til V-Classics. Vi ses!